Jeg redner ned for isen av min arv. Og først ble jeg vel for det. Når gjestene snart ble jeg for som en lyser på. Man og jeg, og grømmer jeg for hit. Det var og først ble jeg vel for. Nå jeg for jeg åpne. Nå for takk jeg for du gjør mest. Jeg vet ikke hva jeg sitter for nå. Jeg er helt enkelt. For det skjer jeg la nå. Det var overst med vår velfa. Nei, kropp, snuk, bruk, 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 bruk,
smear shape circle. It's snakish, mafsish, snakish, nobody you want to help. The ramus, then she has roof and zorf, and then the lamau, him with his arm. Hello. Oh, we have a vision, sister. Then we fit a needle. It's just a bit of a battle. Yep, scaring you. Hopefully, Nancy won't be the winner. Oh, him, look more. Sister, it does mean that I've known you. All that you look at me, I like you. Hello, yours. Oh, no, it's a very good of me. Now, got it, and money, or English, how you do? Say, what's up, you're up, the well, I'll hold on, you're the one, the baby's missus, cat, and your son, girl, girl, the one, never over, yeah, we're built, blow, but I'll see you there, girl.